Ja, hola amigos. Har vi igjen fått besøk av Sigurd. Ja, dette er den første dagen med skyer i Merida på aldri så lange tid. Vi har jo hatt noen sånn lette tilløp av slørskyer. Men i dag er det rett og slett skyene som dominerer. Det vil si, det er ikke helt sant. En hvit tornado er det som dominerer. Se her. Her er det en hvit tornado på gang. Sånn helt lokale værforhold der da. Er det nye skyer? Det blir bare litt over 30 grader i dag. Greit nok det, men i morgen har de faktisk trua med regn. Det blir i tilfelle det første regnet på over 2 måneder. Så, ja, I rest my case. Jeg skal ikke begynne å klage nå. Ja, selv om det er litt skyet, så er det jo en fin dag med prosepinene. For de som husker hvordan det har sett ut da tidligere, så nå har det begynt å komme fram litt sandstrand. Men fremdeles er det jo mye høyere nivå her enn hva det pleier vær. Vi sitter her som vanlig oppe på Chiringuito Lago Pinar og nyter livet, spiser bort i farra. Litt senere i dag så har vi tenkt oss en tur til byen. Om dere får se noen ting av det her, det vet jeg ikke. Jeg har ikke bestemt hva tid denne bloggen er ferdig og sånt. Eller om jeg har lyst til å vise noe av bylivet. Men jeg kan få se hva Sigurd gjør med bilene våre. Men når Sigurd er i nærheten, da får bilene virkelig godt stell. Så her ordner han opp med personbilen vår. Nå skal vi ut på byen. Thank you.